Gamli av Arne Næss. Boka er den første allmenne introduksjon til Gamli på norsk, og inneholder en kort biografi om hans fascinerende liv. Forfatteren illustrerer også hvordan Gamli er en tenker for vår tid, for den enkelte og fellesskapene vi er en del av. Ha litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.